Ok, da er det andre time, og nå tenkte jeg at jeg skulle prøve å klare å sende en e-post da, uten å bli stoppet med feilmeldingen at really not permitted. Det betyr, nå skal jeg prøve å sende en e-post som meg selv, altså med hans.f.norhaug@himmelhaug.no. For at det skal lykkes, så må jeg bruke høyskolen sin e-posttjener. Og jeg må være på nettverket til... vi får se, se om dette går bra. Så som vi... husker, så kunne vi sjekke hva som var e-posttjeneren. Og det er også en e-posttjener som Trend Micro har satt opp. Det som jeg skal gjøre nå er ikke sikkert at går, for det kan tenkes at Trend Micro oppfatter min e-post som spam. Det kan tenkes at de tar imot den, men bare kaster den. Men vi gjør et forsøk allikevel. Så Telnet. Det ble ikke riktig. Telnet. Port 25, eller SMTP om dere vil. Ok, den sier fra igjen at det er ESMTP den støtter, og den her kjører ikke Exim, den kjører Postfix. Og det her er litt artig, her har vi en kommersiell aktør som bruker gratis programvare for å levere tjenesten sin. Postfix, det er åpen kildekode som hvem som helst kan installere. Ok, vi ser at de her de støtter omtrent det samme som i stad. De har en størrelsebegrensning på 52 megabyte. Så hvis vi har større vedlegg enn det, så går det gærent. Det sier de fremme på forhånd. Så sier de litt om kryptering her også. Og noe med statuskoder og DSN som jeg ikke husker, men nå skal vi bare sende. Og så ser du at det gikk gærent allerede, for jeg pratet for sakte. Nei, jeg pratet for mye og gjorde for lite. Jeg vil prøve en gang til, se om jeg rekker å gjøre det litt kjappere. Og det her er jo ikke så rart da, for de fleste programmene er vant til å prate med hverandre. Altså to dataprogrammer som prater sammen, de prater fort. Jeg gjør et forsøk til. Se om jeg klarer det, å være kjapp nok. Mail from... imolde.no til, skal vi prøve til ja da, den kommer tilbake. Takk for at du sa fra. Prøv å sende til Gmail. De er av og til litt snille på mottak i alle fall. Det så nå veldig riktig ut da. Skal vi prøve en gang til? Nei. De godtok ikke at jeg brukte den utenifra. Altså nå står jeg jo utenfor egentlig og prøver å bruke den der til å sende e-post. Så de har ikke lyst til å sende det hele tatt i til den der. Jeg kunne få lov til å sende til de, så hvis jeg bytter om nå og prøver å sende at jeg later som om jeg er Gmail, og at jeg sender til min egen adresse på høyskolen, så vil det gått helt fint. Så vi kan jo gjøre det. Vi ser om vi klarer å avslutte den her da. Prøver en gang til, prøver å levere til i stedet for. Dette blir jeg veldig overrasket om går, for denne maskinen som jeg sitter på nå, den har jeg ikke lov til å sende e-post for Gmail. Så dette skal bli stoppet av, dette er Sender Policy Framework. Vanligvis. Vi får se. Men går det, så er det supert. Ok, nå fikk jeg i hvert fall lov til å komme så langt at jeg fikk lov til å spørre meg om å sende data, og jeg skal avslutte med en blank linje med et punktum på. Så da sier jeg from, colon, Bill Gates,
ms.com. Ja, nå bare tar limene der igjen. Og så gidder ikke jeg så mye mer heller enn det. Ja, skal vi skrive et emne, kanskje en test. Og så en blank linje, og der skriver vi bare hei, test, test, og så en blank linje med cued, og så quit. Ja. Ok, jeg fikk lov til å levere, ikke sant? Jeg sa at jeg late som jeg sendte fra Gmail. Jeg prøvde å sende til en Himmel-adresse. Det gikk fint, fordi at det der er e-posttjeneren til Himmel-adresse. Så kom det til data, og da siden det er helt dekoblet fra det her oppe, så late jeg som at det var fra Bill Gates. Men jeg fortsatte å late som jeg sendte til meg selv. Det er ikke så stor vits å bytte om de der to. Emnefelt, blank linje, og så meldingen, og så en punktum for å avslutte meldingen. Og så quit bare for å stoppe hele greia. Så nå har jeg sett noe, det ble kom inn i køa. Jeg tviler litt på om det der kom frem, men vi kan jo starte opp Outlook her og se om det kom frem. Sannsynligvis så får jeg en sånn her samlemail i morgen tidlig om at det ble stoppet en e-post som heter... Nei, der er den jo. Ja, Bill Gates har sendt meg en e-post som emnetest som heter her. Fader, det er fantastisk. Det er ikke mye verdt den der... Det er litt rann juks der, for at den her maskinen som vi satt på nå, den er faktisk registrert på Himmel-domenet. Så de... antar ikke at det er så veldig mange på Himmel-domene som tuller da. Så de slapp den igjennom. Vanligvis ville de nok ikke sluppet igjennom den her. Hvor jeg både feiket at jeg latet som jeg var sendt fra Gmail, og at jeg etterpå i tillegg latet som jeg var Bill Gates. Men uansett, det er noe eksempel på prateprotokoll, og det er et eksempel på at de du sender fra og til i protokollen har ingenting med selve meldingen å gjøre. Like artig hver gang det funker. Ja, det var SMTP. Da må vi jo finne et verktøy å bruke da. Som sagt, den dominerende verktøyet nå er Exim. Debian har det som standard. Postfix er neste alternativ. Kjempepopulært. Sendmail, utdatert. Er ikke helt da, men ikke så populært lenger. Qmail. For særinger, men veldig, veldig bra. Så det er en del internettleverandører som fortsatt bruker det. Vi bruker Qmail hovedsakelig fordi at læreboka har beskrevet det på norsk, og fordi at det har et artig design. Et annerledes design enn de andre. Hvis dere har lyst til å på en måte jobbe videre med det her og skaffe dere en jobb med drifting, så er det sikkert bedre å lære seg litt av Exim, vil jeg tro. Så da skal vi prate litt om Qmail, og så skal vi prøve å se om det virker. Jeg fikk bare en følelse av at jeg glemte å trykke på opptak, men det gikk veldig bra. Det husker jeg tydeligvis. Greit, et par slider, og så litt mer eksempler. Qmail. Om Qmail. Så litt om design og litt sånne ting, og så skal vi installere det etterpå. Qmail er artig fordi det er delt opp i en hel haug med småprogram. Sånn sett så minner det litt om konfigurasjonen til Apache på Debian, som var delt opp i masse forskjellige filer. Her er litt av samme tankesettet, men det er altså på grunn av sikkerhet. Så de forskjellige programmene de har forskjellige rettigheter. Og hvis det er en sikkerhetsfeil i ett av de programmene, så påvirker ikke det de andre. Hvis du har et monolittisk program, altså hvor all funksjonaliteten er koblet i ett, og så er det en eller annen programmerer som har gjort en bitteliten skrivefeil inni der som gjør at det blir et sikkerhetshull, så vil den feilen gjøre at du tar over hele programmet. Siden Qmail har delt opp i 5-6 program, så vil det der være mye, mye sikrere. Litt mer tungvint, men mye, mye sikrere. Det som er også litt artig med dette programmet er at det er skrevet av en sann nerd, meget god programmerer, og han har gjort noe så rart som å følge alle standarder. Så det når jeg skriver her, så følger han altså alle de her RFC-ene. Veldig mange andre programmer, de følger standardene sånn omtrent.
Og grunnen til at det blir sånn, det er at noen store aktører, veldig ofte Microsoft, de gjør sine spesialtilpasninger, og så sier Microsoft gjør det som alle andre gjør det. QML sier sånn, sånn er standarden, det er det jeg leverer. Hvis ikke du følger den, så ja, piss off. Det andre den gjør, er at den er ekstremt effektiv. Du kan sette opp en sånn bitteliten QML-server, og den kan virkelig ta unna en kjempestor organisasjon. Og så har du 50 000 ansatte som setter opp en sånn liten server på en liten boks, sånn som dere har fått nå. Den kjører hele organisasjonen. Så QML er kult. Og sært. Den har et sett med programmer som gjør jobben. Og hold på å si, den er lista i etter rekkefølge hvordan det, når de er involvert. Så den første som er involvert, det er den som er selve, den som prater SMTP da. Selve e-posttjeneren, den står og lytter. Står og lytter, lytter, lytter. Og hvis noen har lyst til å sende e-post til oss, så tar de imot den forbindelsen. Da sjekker den veldig kjapt om den e-posten er lov til å tas imot, om den følger de standarden og sender policy framework og alt det der. Og hvis den gjør det, så slipper den e-posten videre til QML Inject. QML Inject, den sjekker om den her skal havne lokalt, eller om den skal videre eksternt. Hvis den skal lokalt, så putter den inn i køa. Og det her er et utrolig viktig designprinsipp, at den putter den bare i en kø. Den tar ikke og prosesserer den med en gang, den bare putter den i kø. Og det betyr at du kan behandle utrolig mange e-poster. Det bare renner inn, og den bare filtrerer, bestemmer hvor den skal, og så putter den i køa. Og så når den får litt ledig kapasitet en gang, så behandler den køa. Og så begynner den da å eventuelt gjøre noe med denne køa. Hvis det er lokal levering, så går den vanligvis ikke innom køa. Så kan du da rydde den køa. Og så har du de her da som gjør selve sendingen, enten ut eller lokalt. Og da er det, som hvis jeg har litt flaks nå, så kommer den der opp, kanskje. Vi ser om den kommer opp ved siden av, eller kan prøve en gang til. Nei, den ligger den i får vi gå via nettleseren da. Kanskje lenka var utdatert. Hvem vet. Spørsmålet er om den ligger under forelesninger eller under, jo da, der er den. Det her bildet her, det tror jeg ikke er i læreboka, men det er veldig greit å prøve å på en måte for å skjønne hva QML gjør da, så er det gunstig å ha det her for seg. Så her oppe nedfra, helt øverst, så kommer det en e-post, seilene. Enten så kommer den fra utenifra, det er noen som prøver å sende e-post til oss, eller så er det noen i organisasjonen vår som skal sende en e-post. Hvis den kommer utenifra, så kommer den først innom en TCP-server, rett og slett en server som står og tar imot meldinger av egentlig alle slags format, ikke bare SMTP. Og den tar imot og oppretter forbindelsen, sender videre til SMTPD som vi snakket om i stad. Og den gjør den her, setter den inn i kua her for oss. Hvis du leverer lokalt, så tar e-postprogrammet ditt og bruker QML Inject for å sette det inn i køa. Så begge de der to, om det nå kommer fra utenfra eller innenfra, så havner det i køa di. Så vil den køa drive og gå, og når den har litt ledig kapasitet, så vil den da prøve å sende meldingen. Da sjekker den bare, skal den ut? Altså, unnskyld, skal den ut her? Nei, den går på kryss, ja, ok. Skal den ut, eller skal den lokalt? Og så gjør den bare jobben med å sende videre. Og det betyr altså at vi kan telle da programmene vi har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 programmer. For å gjøre en jobb som da vanligvis er styrt av ett program i en del andre sammenhenger. Relativt logisk oppbygging. Det eneste som jeg rotet med nå oppe, det er at den her lokale her som kommer ned her, når han sender da remote, så går meldingen ned til ditt. Den holder seg ikke i samme, den krysser over. Samme den som kommer derfra havner her borte. Det er bare på grunn av sånn tegninger er lagd. Det er ikke noe viktig poeng at de går på kryss. Men de gjør noe det. Meldinger i tegninger. Den siste biten som er viktig, det er hvordan meldinger blir lagret lokalt.
Og her kan du få kummen til å velge hvordan den skal lagres. Det er to forskjellige format. Det kommer jeg tilbake til. Men bare husk det, det er to forskjellige. Inbox og mailer. Og da havner det som en fil. Denne meldingen som så, den havner rett og slett som en fil på filsystemet. Og det er e-posten din. Hvis du sender den videre, så blir den fila sendt til en annen e-posttjener. Så det vi skal gjøre er å installere den her, og så skal vi leke litt med den. Når du installerer Qmail på Debian, så har de vært litt snill med oss. Vanligvis så installerer Qmail alt sammen under var lib Qmail. Der ligger alt. Så alt som har med Qmail ligger under der. Men jeg har jo nettopp fortalt dere at ja, men det ligger jo alltid under etc Qmail for eksempel, eller etc Apache 2. Så når Debian har pakket det på nytt, så har de passet på for oss at det er både synlig der og nede i etc Qmail. Og det har de gjort med de her, det som kalles symboliske lenker. Så det er ikke, filene er ikke kopiert begge plasser, men de lenker til hverandre. Så det er veldig bra. Så den etc Qmail, det vi vil se etterpå, at den peker inn i en mappe som heter Control her. Men bare nok en gang, læreboka snakker masse. Dere skal opprette brukere, dere skal lage ditt og datt. Nei. På Debian så skjer alt automatisk. Så bare hopp over det, og begynn med det som er bruk av Debian. Alt sammen skjer av seg selv. Vi skal gjøre det nå med et øyeblikk, men bare husk det. Aliaser, det skal vi prate om neste gang. Så tror jeg lett hopper over det. Det som vi kan si noe om, det er at hver enkelt bruker kan konfigurere hvordan Qmail oppfører seg. Og det gjør de ved å lage en konfigurasjonsfil i ditt hjemmeområde. Dere husker at standarden på Linux er at på hjemmeområdet ditt, så hvis du har en fil som starter med et punktum og så et eller annet etter, så konfigurerer du vanligvis det programmet. Så dette kan Qmail gjøre også. Vi skal heller vise det etterpå. På Debian så kunne dere ha gjort som vanlig apt-get-install-qmail. Hvis dere gjør det, så får dere qmail uten at qmail blir tatt i bruk, og det er veldig kjedelig. Der heter det faktisk den pakka som dere har lyst til å installere, den heter qmail-run. Hvis dere ikke bruker Aptitude og leser litt om det, så er det umulig å vite det der, så derfor så advarer jeg dere nå. En annen ting som dere vil høre om i læreboka, det er at du bruker Daemon Tools for å kontrollere Qmail. Til å slå det av og på og sånn. Det skal ikke vi gjøre. Vi skal lære om Daemon Tools senere. Så vi skal bare installere det, og for å slå det her av og på, så har du Qmail Control. Akkurat sånn som du har Apache Control. Så tingene... Nei, ting er ikke helt likt, men det er i hvert fall såpass likt at dere har en liten sjanse til å huske det. Det skader det, men jeg skal vise etterpå at de kommer samtidig. Så jeg tar det nå med et bittelitt øyeblikk. Den der TCP-serveren, som da heter UCSPI-TCP, den kommer som en avhengig, så det trenger dere heller ikke bry dere om. Så essensen er, ikke bry dere om installeringsbiten i læreboka, ikke bry dere om opprettelse av brukere, ignorer det totalt, gå rett til den biten hvor vi skal bruke det. Og det er essensielt når du kommer til 5, 10, 6, tror jeg, at dere kan hoppe til. Det kan jeg jo sjekke med en gang, hvor langt dere skal hoppe. Ja, dere kan hoppe rett til 5, 10, 6. Og der skal dere faktisk gjøre alle de testene som er der. Men jeg skal vise det når jeg har installert det. Sånn, da er det installasjonen som er på plass da. For ti tingene å gjøre, skal vi se, der. Og da kan jeg jo ikke, hvis jeg nå prøver apt-get install Qmail, så får jeg den feilmeldingen der, fordi at... Det er ikke
Ikke sant? Hun spør til og med. Den er så snill at den spør meg. Are you really rude? Nei. Sånn, byttet til en annen screen. Så nå, hvis jeg tar apt-get install QML, så ser dere at den gjør mye rart, som den installerer i tillegg. Men hvis du da gjør det her, så får du ikke, da vil den ikke bruke QML faktisk. Den vil fortsette å bruke Exim. Så derfor så skal vi installere QML run. Så da står det bla bla bla, ekstra pakker, og så legg merke til her. The following packages will be removed, med store bokstaver. Den fjerner altså Exim 4 og Exim 4 Daemon Lite. Og det er veldig enkelt, er fordi at du kan ikke ha to e-posttjenere på systemet samtidig som står og konkurrerer om å ta imot e-post. På samme port, det går ikke. Så hvis du installerer QML, så må du fjerne Exim 4. Så det her funker faktisk. Du kan bare trykke yes, og så er det gjort. Men jeg tenkte at jeg skulle vise dere hvordan det her oppleves i Aptitude. For det er noen som liker å bruke Aptitude, og der er dialogen litt mer komplisert, fordi at den her velger den for oss uten å spørre. Den sier bare at de vil bli slettet, mens Aptitude den spør og maser. Så nå sier jeg bare nei, jeg vil ikke fortsette. Aptitude. Hatt. QML bindestrek run. Og nå ser du litt artig ting at der har du en pakke som heter QML UIDs og GIDs. Den pakka er den som installerer brukerne som læreboka snakker om, by the way. Så det er på en måte, alt er ferdig gjort for dere. Så for å installere den så tar du en pluss. Og så får vi rødt, og rødt det liker vi ikke. Og så får vi her nede står det. QML run conflicts with mail transport agent provided by Exim 4 Daemon Lite. Og det er rødt her nede og greier. Og da vil den foreslå forskjellige løsninger til oss. Så her står det at du kan trykke E for examine, utropstegn for apply, punktum for next. Så la oss ta en E. Så det første forslaget til Aptitude er jo litt kjedelig. Det er å si at behold denne pakka i sin nåværende versjon, QML run. Den er uinstallert, behold den i den varianten. Hva betyr det i praksis? Jo, det betyr at en mulig måte å løse det problemet på er å la være å installere det jeg faktisk nettopp ba den om å installere. Veldig dårlig løsning. Hva gjør jeg da? Jo, da trykker jeg punktum for å få next. Neste forslag som de synes er en god idé. Remove Exim 4. Ja, jo, det synes jeg er en god idé, for jeg vet at det der er en e-posttjener, og det er naturlig at den skal vekk. Så da tar jeg utropstegn og velger den. Og da er jeg ferdig. Da kan jeg trykke GG, sånn som vanlig. Så ser du alle pakkene som blir installert. Og så blir det de to slettet, og den bla bla bla, så kan du trykke G en gang til. Men legg merke til at apt-get-install, den bare gjør et valg for oss. Den gjør det best mulige valget, mens Aptitude vil foreslå flere forskjellige løsninger. Så når dere opplever det der at Aptitude spør mer enn dere kan å svare, kanskje bare gå ut av Aptitude og bruke apt-get i stedet for da slipper du det her. Så det var bare for å vise dere. Men apt-get install QML run, så er dere ferdig. Alt installert. Kan gå rett til 5, 10, 6. Og da er spørsmålet, har det kommet en del nye kommandoer? Oh yes, indeed. QML bindestrek. Hvis jeg trykker det, så ser dere at det kommer masse kommandoer her. Og en del av de kjenner dere igjen, ikke sant? Du har QML smtpd, som vi snakket om der. Du har QML inject. Du har QML, hvor er køen? Q. Du har de her local og remote variantene. Så alle kommandoene er der, pluss en del hjelpekommandoer. Så når vi skal teste det her,
så er det enkleste å begynne med å sende lokalt. Og da er det egentlig, hvis det ikke, ja, hvordan var det der lokalt greiene da? Jo, da kan vi gå tilbake her. Så hvis vi skal sende lokalt, så kan du bruke en mail user agent, for eksempel MUT hvis du vil, eller du kan bruke Qmail inject. Så da hvis dere gjør sånn som jeg sier da på forelesningen, så går dere til 5, 10, 6. Testing. Så står det noe om, ja, først så kan du se litt på hvordan prosesser der og så videre, med å bruke PS3 og PS og så videre. Da vil dere se at de prosessene som dere får er kanskje litt annerledes enn det som står i læreboka, fordi at vi ikke bruker Daemon Tools. Men så kommer du til 5, 10, 6, 2, test melding til lokal adresse. Nå skal jeg følge læreboka nøyaktig. Så nå er jeg på side 129 for de som sitter hjemme og ser på det her. Så skal jeg gjøre nøyaktig det som står i læreboka, så skal vi se at det går selvfølgelig ikke bra. Så nå skal jeg prøve å sende en e-post. Og når jeg skal sende det lokalt, så trenger jeg ikke være root. Jeg kan jo bare være meg selv. Så nå er jeg meg selv. Så hva sier læreboka? Den sier echo to me. Og så sier den en vertikal strek. Du husker at det er en pipe. Kommer tilbake til det, og så sier den var Qmail bin Qmail inject. Det er en grunn til at jeg gidder å gjøre det her så tungvint. Her er det to feil da. Den ene feilen er åpenbar. Me, hva betyr det på engelsk? Det betyr meg. Du skal bytte ut med ditt brukernavn, så ikke følg læreboka helt nøyaktig. Bytt ut med ditt brukernavn. Så for dere så er det altså stud, bla bla bla. Og for meg er det hans. Ditt brukernavn skal det stå til deg, ikke sant? Og så er det neste her. Den feilen er ikke så lett å se, men hvis jeg trykker enter, så får jeg den der feilmeldingen der. Hva? Jeg har jo installert Qmail, hva er det for noe drit? Kan man da tenke av og til. Og grunnen til det er selvfølgelig at Debian har installert tingene på det som er standard nå, mens læreboka er jo gammel og hadde en annen standard. Så i stedet for å gi den lange stien der, så skriv nå bare Qmail inject da. Sånn. Ok? Så når læreboka gir den lange stien til Qmail inject og alle kommandoene, så skriver dere bare kommandonavnet uten stien. Og grunnen er rett og slett fordi at Qmail inject er installert et annet sted. Hvis dere lurer på hvor det er installert, så vil det som regel, hvis where, vi ser om den er installert her da. Nei. På noen systemer så er where installert som standard, men jeg gjetter på hvis du tar en var lib Qmail bin Qmail inject. Så da ser dere at det er en liten forskjell på stien, at på Debian så er det var lib Qmail bin, mens her er det var Qmail bin, så det mangler lib i læreboka da. Men for å gjøre det mye enklere for dere, bare skriv kommandonavnet. Det er ingen grunn til å gi hele stien. Når dere skriver ls, ja da skriver dere bare ls, selv om kommandoen egentlig ligger der. Der ligger kommandoen, men på grunn av at kommandolinjetolkeren leter på forskjellige steder, så vil den finne kommandoen når du bare skriver ls. Samme er det med Qmail inject. Noen av dere som var veldig, veldig oppmerksomme så den meldingen her. You have a new mail. Yes. Hvorfor det? Jo, det var jo fordi jeg gjorde det nettopp her. Jeg sendte den teksten der, to hans, til programmet Qmail inject. Hva er det der, to hans? Jo, det er den korteste e-postmeldingen du kan sende. Ikke sant? Det der er den aller korteste. Vanligvis, hvordan så en e-postmelding ut? Jo, det var from, kolon, den du sendte fra, to, kolon, og så videre. Jeg brøy meg ikke om det. Jeg sendte bare en melding, helt tom melding, til hans. Og Qmail inject, det programmet tok den imot,
sjekka hvem det var til. Jo, det var til Hans, og leverte den i den mappa der. Da kan vi jo gå inn i den, unnskyld, den fila der. Kan vi åpne den fila og se hvordan e-postmeldingen ser ut. Kjenner dere igjen det her, eller? Det her er jo samme som jeg viste på forrige time. Fra et eller annet, return path, deliver to, og så from og to. Og de her to, alle de andre tingene her har jo blitt automatisk utfylt. For det gav det ikke erfølging, det er det selve serveren som fylte inn. Og så ser dere at received-headerne, de mangler. Det er jo fordi jeg sendte meldingen lokalt. Den var aldri innom noen andre e-posttjenere, den gikk bare helt lokalt. Så nå kan vi jo prøve noe morsomt. Bla litt i historikken. Hvis jeg nå... Eller morsomt, det kan... Det er vel begrenset hvor gøy det er å sende helt tomme meldinger. Men går det der bra da? Ja, det kan jo tenkes. Den var, sa i hvert fall ikke, den klagde i hvert fall ikke. Og så er det spørsmålet om den meldingen der kommer til Gmail. Og av og til så gjør det det. Av og til så er Gmail snill med oss og slipper gjennom ting som er bare tull. Ikke alltid. Nei, den tviler jeg på at dukket opp. Jeg tror ikke den engang kom i søppelposten. Jeg tror de bare... Jo, der er den gitt. Hvorfor havnet denne i søppelmappa? Nei, jeg tror det. Den manglet alt av header og inneholdt ingenting av informasjon. Men poenget er at den kom frem. Når dere er i de her, om det nå er Hotmail eller Gmail, så er det noe artig her borte der, eller andre plasser hvor dere kan få vite mer informasjon om meldingen. Og her kan dere få gjøre noe som, jeg vet ikke om Hotmail har det så lett tilgjengelig, men Gmail som er litt, altså Google-folk er litt mer nørdete enn Hotmail-folka. Vis originalen. Kan du faktisk få se meldingen som ble sendt. Og da scroller vi litt nedover her. Se her da. Aha! Received header. Ja, veldig, veldig bra. Det er helt supert. Kanskje scroller litt. Og så ser vi noe annet artig også. Den har en sender policy framework som pass. Så den her, det er mulig at det er høyskolen, rett og slett, som har sagt opp at de IP-adressene våre får lov til å sende e-post. Ellers så er det en annen ting som gjør at den slår inn. Vanligvis så vil jeg forvente å ha fått en fail der, eller en neutral, men ikke en pass. Men her ser dere i alle fall den meldingen som jeg sendte til hansfn.gmail. Inneholder meldingen? Ingenting. Hvis jeg hadde skrevet noe i meldingen, så hadde det kommet her nede. Og så kommer headerne som er generert her oppe. Så den... Første received-greia. Dette er jo litt interessant. Received. Jo, fra min maskin, LPC. By mxgoogle.com, som altså er Google eller Gmail sin e-posttjener. Og så kan du scrolle hvordan den har blitt kontrollert videre hos de. At jo, den havna til slutt på en intern adresse. De her som starter med 10, det er interne adresser. De er ikke tilgjengelige ut på det åpne internett. Så det her er i nettverket til Google. Så det var den her første e-posttjeneren som tok det imot, og som sendte det videre til en annen. Og så kan dere kose dere med å se på klokkeslett og alt mulig nedover her, hvis dere har lyst. Vekk med en. Men vi har også lært to ting nå. At når dere skal gjøre eksemplene i 5, 10, 6, så må dere bytte ut mi med deres brukernavn. Vær så snill, hvis ikke så blir det ikke noe gøy. Og det andre er at ikke gi full sti til programnavnet, men bruk bare programnavnet. Qmail inject i stedet for var Qmail bin Qmail inject. Det er veldig nyttig å prøve de her kommandoene som står i læreboka, for det gir deg litt forståelse av hvordan ting fungerer. Og så må dere da hele tiden bruke sunn fornuft, sånn som her med at du må oversette mi til ditt brukernavn. Det er sikkert et par andre sånne feller i læreboka også, uten at jeg husker de. Ja, dette ble jo levert nå som en fil.
Jeg tenkte jeg skulle bare prøve å sende en til. Skal vi si sånn, og så kanskje hvis jeg får lov til å ha et linjeskift her, sånn. From Bill. Se om den havna der, eller om det ble feil nå. Var mail hans. Jo, der har vi den. Nå, det første dere lærer nå, det er at nå gikk jeg. Okay. Altså som standard på de fleste system, så lagres mailen din som var mail, og så brukernavnet ditt. Ikke sant? Så mitt brukernavn er hans, dere får stud. All e-posten havner inn der som standard. Hvis du åpner opp den fila, så vil e-postene være sånn som det her. De vil være sortert nedover, og så bare med en blank linje mellom. Så det starter en ny e-post hver gang det kommer en ny from header. Eller det er ikke engang en header, det er hvem det faktisk kom fra. Så en lang fil, ren tekst, du kan lese den med Vim eller hva du vil, og så kommer det nedover. Det der er fryktelig tungvint å lese e-post på den måten der. Så derfor så skal vi installere Mutt, så dere har sett det. Og der oppdaget han forresten at jeg har fått en ny e-post, litt sent. Mutt. Ja, Mutt var vist allerede installert. Så når den starter opp, så spør den alltid om det her nede. Den der fila mail eksisterer ikke. Har du lyst til å opprette den? Ja, jeg bryr meg ikke om dere sier ja eller nei. Jeg pleier å si nei når jeg skal holde på med det her. Og da får du opp en sånn tekstbasert liste som det her. Navigerer du med piltasten opp og ned. Og for å velge en melding så trykker du Enter. Så hvis jeg har lyst til å se på den meldingen der, så trykker jeg Enter, da får jeg opp headerne. Og hvis det hadde vært noe tekst, så hadde det vært stående her. Hvis jeg vil gå ut av den meldingen, så kan jeg trykke Q. Hvis jeg har lyst til å skrive en melding til noen andre, så kan jeg trykke M. M for message. Og så skjer alt sammen nede i der da. Så nå skal jeg skrive en ny melding til hans FN. @gmail.com. Emne. Test fra Mutt. Ja, det er en skrivefeil, det er ikke så nøye. Og så dytter den deg inn i den tekstbehandleren som er ditt foretrukne valg. Så hvis dere ikke har gjort noe, så er det Nano. Og da skriver dere hei. Nano er kult. Går du ut av Nano. Og så ser det sånn ut. Da gir den en oversikt over hva du har satt inn. Så avsenderen vil være brukernavnet ditt ved din maskin. Du vet jo hvem du sendte til. Du kan sette inn kopi og blindkopi hvis du vil. Meldingsfeltet. Og så kan vi sette inn, vi kan kryptere meldingene våre, vi kan signere de og så videre. Sånne ting som er vanskelig egentlig på Windows fungerer veldig lett i Mutt. Og så er selve meldingen her nede. Så kan du trykke Enter igjen hvis du har lyst til å bare se en og Q igjen. Og hvis du er fornøyd med det her, så står jo kommandoene her oppe. Y for å sende, Q for å avslutte og så videre. T hvis du skal endre til, og S for emnefeltet. Skal vi ta en fikse emnefeltet også? Fram ut. Yes, send. Fikk beskjed om at den var sendt. Husj, vekk med den. Vi skal gå i Gmail og sjekke om et lite øyeblikk. Se om den også havna i spamboksen, eller om den kom i inboxen. Hvis dere vil at e-posten skal leveres annerledes, så kan dere si fra om det. Nå er hjemmeområdet mitt. ls-a viser med alle konfigurasjonsfilene mine. Dere husker at vi gjorde noe med nøkler i SSH. Hvis du har brukt Vim, så har du konfigurasjon for den. Du har litt konfigurasjon for Bash, som altså er kommandolinjetolkeren. Og du kan også lage da Qmail bare. Og den forteller rett og slett hvor ting skal leveres. Så hvis du synes det er dumt at det havner i mail, varm mail, brukernavnet ditt, så kan du endre det her. Så punktum, det er den mappa du står i, og så sier vi er på norsk, så sier jeg at den vil i fila e-post. Skal vi bare sjekke om det funker? Qmail, nei, skal vi se. Clear echo
to hans Qmail inject. Så det vi prøver å teste er om da e-posten fortsatt havner i var mail hans, eller om den havner i den nye filen som jeg kalte e-post. Der er det en fil e-post i alle fall. Så må vi åpne den og se inn. Ja, der havner den nye. Så poenget mitt er at den der Qmail-filen kan kontrollere 100% hvordan Qmail oppfører seg for hver enkelt bruker. Ok, hva er det her relevans? Jo, dere husker userdir i Apache. Det gir hver enkelt bruker mulighet til å lage en automatisk hjemmeside. Punkt om Qmail-filen. La hver enkelt bruker konfigurere hvordan Qmail oppfører seg. Så prøv å ha denne tanken i hodet at noe gjør du som root. Da kan du kontrollere hvordan systemet oppfører seg. Og noe kan du gjøre som deg selv. Og det finnes mekanismer for det der. Og noen ganger så er de lette. Jeg synes at det her oppretter en fil som heter .qmail. Det er veldig lett. Userdir er litt mer komplisert. Og nå kommer det jeg skulle huske å si. For userdir krever at modulen userdir er aktivert. Det krever at du skjønner hva userdir www betyr. Jo, det betyr at hver enkelt bruker må opprette en mappe som heter www på sitt hjemmeområde. Innholdet av den mappa, hvis du aktiverer userdir, vil da automatisk bli vist på hjemmesiden med adressen tilde ditt brukernavn. Altså domenenavn tilde ditt brukernavn. Det vil vise innholdet i mappa www. Det er liksom dealen med userdir. Automatisk for alle brukerne, om du nå har 2 eller 200.000 brukere. Men du må opprette mappa www, og du må aktivere userdir. Hvorfor? Og nå kommer det som jeg kanskje har glemt å si da. Og der har jo ikke så mye med Qmail å gjøre. Men hvorfor trenger vi userdir? Jo, fordi at når vi sier document root er lik var www ib115, da vil Apache hente alle filene sine fra det området. Hvem har lov til å skrive og redigere på det området? Jo, bare én bruker, root. Ja, hva hvis du vil at alle skal lage sine egne hjemmesider, min side eller hva pokker? Ja, skal du gjøre de til root da? Skal du gi tilgang til den mappa, hvor du har kanskje viktig systeminformasjon? Nei, da er det mye bedre at hver enkelt bruker får sitt eget område som de kan leke med. Det er poenget med userdir. Hvordan gjør det mulig for folk å lage sin egen hjemmeside uten at de har root-tilgang? Hvis alle sammen hadde vært root, så hadde userdir vært idiotisk. For hva hadde de gjort da? Jo, da hadde de gått ned i var www ib115, og så hadde de laget en mappe som het «Mitt brukernavn». Og så hadde adressen vært domenenavn, skråstrekk, mitt brukernavn. Og det hadde fungert kjempebra, men det krever altså at alle er root, og det vil du ikke. Så hva gjør du da? Jo, du gjør noe magisk. Du sier at domenenavn, skråstrekk, tilde, ditt brukernavn, på en eller annen automatisk måte oversettes til en mappe inne i hjemmeområdet til hver enkelt bruker. Og den, hvilken mappe det er, det bestemmer du med userdir. Så userdir www sier at det er en mappa www. Og da har jeg pratet mer enn nok, litt frem og tilbake. Så neste gang så skal vi kose oss videre med Qmail. Vi skal opprette aliaser, og vi skal opprette e-postlister, og den biten der med Qmail og sånne ting er ikke vanskelig. Apache er en brå start for dere, så blir det Samba som er lettere, og så blir det Qmail-lister som er enda lettere, og så blir det DNS på slutten som er vanskelig igjen. Så vi må jobbe hardt med Apache, men så blir det litt lettere for oss. Yes, takk for i dag. Ses i morgen. Ikke sant? Ja, det er lab i morgen. Mm.